brenne for denne lille jord. Den blanke himmelstjerne, der vi og alle bor. Må alle dele håpet, så gode ting kan skje. Det er første søndag I advent, og velkommen til Him Norway's julekalender for 2010. Har du noen morsomme himmhistorier fra den tiden når du bodde I Finland? Ja, faktisk. Feteste konserten jeg noen gang har vært på. Garantert den feteste jeg noen gang kommer til å ha vært på. Set the mark in my heart, ja. Heia Finland, da heia him. Kort ned ventetiden til jul. Lær masse om him og juletradisjonen. Og vær med I konkurransen for å vinne flotte premier. Følg med. Perfekt, tror jeg! Du fikk med tunnel også! Vi må se på det. Herregud, jeg tar det.